Denne uken ble det avslått at den kristne TV-kanalen Visjon Norge har samlet inn 1 milliard kroner de siste 15 årene. I dag kan imidlertid 58 Nyhetskanalen avsløre at guden man har samlet inn penger til aldri har eksistert. Han har slitt med menisken i alle år. Når jeg løfter opp, oppe i sofaen sånn, da er det skikkelig vondt. For 5 måneder siden øynet Vegard Nyheim endelig et håp. Nå skal jeg utfordre noen av dere som sitter hjemme der. Jeg vet nemlig at det sitter mange der. TV-kanal Visjon Norge lovet helbredelse til seere som ga penger og tok på TV-skjermen. Altså, jeg tok jo på skjermen ganske hardt flere ganger, men det skjedde ikke noe. Bortsett fra at skjermen velta liksom. Visjon Norge hevder helbredelsene blir utført av en gud som er i himmelen. Men Gud elsker en glad giver. Men når 5080 Nyhetskanalen spør om denne mystiske guden, blir vi bare henvist til en gammel bok som heter Bibelen. Det viser seg at Gud opererer med 3 ulike identiteter. Gud, Jesus og den hellige ånd. Flere hus i Norge står oppført i Guds navn. Et av dem er huset rett bak meg her, hvor vi har blitt fortalt at vi kan få møte Jesus. Hei, hei. Hei, det er du som er Jesus. Nei, nei, jeg er ikke Jesus. Nei, hvem? Det er Jesus. Hva? Dette er Jesus? Hva mener du? Det viser seg at Jesus ikke er annet enn en trefigur satt opp for å lure personer som ikke kan se forskjell på ekte mennesker og trefigurer. TV-pastor Jan Hanvold vil ikke la seg intervjue om Guds eksistens, men sier i en e-post: «Jeg velger å tro at Gud trenger 1 milliard kroner til å betale regningene sine.» Når Gud så åpenbart er oppspinn, kan noen som helst tro på denne historien i fullt alvor. For å finne ut av det, installerte vi 11 skjulte kamera i leiligheten til Vegard Nyheim. Vegard! Dette er Gud, som det står om i en bok som heter Bibelen. Styrt det glasset med vann som står på bordet! Og dans som om føttene dine brenner! Det viser seg at Vegard lar seg påvirke til å gjøre nesten hva som helst. Nå som du tror på at det finnes en Gud i himmelen, vil du være flau over å si det til noen? Nei, min Gud! Nei! Du frykter ikke at noen skal tro du er gal? Nei! Nei! Men det er du! Hele denne dokumentaren kan du se i kokepunkt på 5080 Nyhetskanalen i kveld. Vi tar en liten pause. Når vi kommer tilbake, så skal vi høre at en stygg unge sparte penger på Halloween-kostymet.